Ladies and gentlemen, welcome to this session of wheelchair curling. 女士们、先生们，这里是轮椅冰壶循环赛的比赛现场。Let's give a round of applause to this session's competing team. 让我们掌声欢迎本轮比赛的对阵双方。On sheet B, Slovakia versus Norway. B 赛道，斯洛伐克队对阵挪威队。On sheet C, People's Republic of China versus Sweden. C 赛道，中国队对阵瑞典队。Games will begin shortly. 比赛即将开始。Games will begin in 1 minute. Wheels may be cooled. Good luck and good curling. 一分钟后，比赛将正式开始。运动员可以给车轮降温，同时预祝各位运动员取得好成绩。三车不快就散。Bra fart! Helvetes kortkås! Jeg må ha ny klokke. Ja. Få stolt av den.
entrando. Ja. Det er klokke som fungerer når du sitter der oppå. Ja, litt ut, men kan den splitte den? Ja da. Bra det. Ja, det 97. Bra det. Bra start. Ja. Skal ikke bare dytte den litt nedi? Ja, kan godt gjøre det. Det tre blank, da. Ja. Du har jo en rygg bak der, han stopper I, vet du. Tre blank. Tre blank. Tre. Tre. Slack. Slack. Lufta. Jeg ber at den går igjennom der. Ja. Du skulle heller være litt hardere enn det der. Sorry. Zero. Det går bra. Hva neste? Nå inn og slack. Ja. Det går bra. Litt smal, ja. Oi. Stikk til her. Ja, litt smal. Nille, tre. Ikke bra. Nei, kom igjen nå. Hjulstid. Og tippet der. Thank you.
robiť. Predne modré. Linjan? Eller? Tror du det? Ja, du treffer den hvis du bommer på. Ja, ja, skal ikke bomme på nå. Fem over. Nille. 8-5. Hæ? Ja, der, ta Nille du. Ja. Ja. Bra. Ja. Ja. Litt, ja. Tre fem. Klokka mikser ikke så veldig vanlig klokke som dobbeltklikker hele tiden. Da blir jeg frustrert. Nå må jeg stå det hjemme. Späť. Vyzerá dobre. Pekne, pekne. Legg oss her. Ja. Hvis du slår på den, så ryker vår. Ja, vel. Ja. Tre, Jostein.
Ja. Anna. Ja, bra det. Ja. Bra det, Jostein. Faren med den... Dragning. Ja. Det bra. Tre blank. Treff. Kanskje litt hardere. Bra. Vi hadde på den. Det blank. Ja, det samme bra is som vi hadde I går. Sånn, ja, ja, ja. Men vi må gjøre det enklere. Ja, vi må. Ja. Hardere og få det enklere. Må jeg siste. Det skriver litt. Ja. Ja. Tre, tre. Bra det, Sissel. Bra, Sissel. Ja, det litt kraft der, den igjen. Bra. Ja. Litt halv sekund, du har flere oppover der. Ja. Thank you.
85. Fire, fem, synes jeg. Ja. Den røde var 3-9. Ja. 4. 4. Knepp inn. Det sikkert greit. Greit, ja. 9-8. Ja. 8-5.
8-4. Ja, han skulle bort, ja. Greit, det. Ja. Nei, men jeg visste faen det. Hvis han var litt løs og så. Ja. Fikk han være for lenge, ja. Følg den farten og grei, så tar vi mindre is. Ja. Lille to da. Ja. Tok litt fra den andre og ga til den. Det greit å ha den hengende der. Ja. Ja. Det rullet han. Absolutt. Jeg heter. Kjører med en gang han sopp. Gjør det. Sparer vi litt på den. Nille, eller? Ja. Nille. Nille. Få ta akkurat. Ja. Han 9-2, om du var litt inn. Ja. Inn og slett. Lange spil. Tre! Det bra. Det bra. Ja. Det bra ut, det Stordal. 2-6.
Det er vakkert. Der bremser. Eller? Jo da. Bra. Nydelig, Jostein. Det er 7 fot, jo. Det er 2,9. Oppå 2,6. Den veien der utover som tar ut godt noen ting. Det slakt då.
klart. Nille! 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 Flaks. Ja, det 87. Ja, 89. Løsne opp, jeg fikk vekk en I hvert fall. Zosem.
Det bra. Håller det? Paula? Oj, jag vet inte snart. Det är den där och... Du hadde full tolv, Jostein. Du må ikke snakke, man må... Du må ikke snakke når jeg ruller ned, Ole. Du må ikke snakke til man når jeg ruller ned. Nei, du hadde full tolv fot. Ja. Tre blank. Tre blank. Trang. Ser bra ut. God faen. Bra, Jostein. Kjempe, Jostein. Det to klokker og ingen som virker. Det fantastisk. Ja. Tre, to. Ja. Ja. Tre. Det er bra, Jostein. Bra det. Jeg har skvart litt kortere. Vi tjener opp igjen.
8. Jag kör det på sig här. Ja, vet du, men det kan vara så mycket. Kan vara så mycket. Ja, ja. Du har i alla fall funnit dra för dig då. Väldigt bra, Jostein. Väldigt bra. Väldigt bra allesammen. Vi jobbar som ett team och stå på. Vad ska vi ha det? Jeg synes du er litt smal. Hæ? Skjer da? 4-9. 5-3.
Ska byta eller? Wow. Wow. Jo, vi går in här. Jag hör ingen dritt. In här. In här. Ja. Ta bakka. 3, 6, 3, 5. Ja. Gapen er jo så himla høyt sinne her, så det er jo oppløs og... Ja, Tony, men du trøkker den ut. Jeg har skjått da. Bra, bra. Ta neste. Ja da. Han må slå på den i hvert fall. Sex. Det bra det, Ole. Ja. Ja. Det det. Bra, Ole! Bra!
det var mil ut, eller? Nei, jeg var ikke, men... Jeg tror jeg hadde litt håndledde, eller armbåndet. Vi så Michel Jero. To je veľa na 12 dní. Stenge inngangen. Ja. 3-5. 3-5. Mitt på du. Ja. 3-5. 3-5. 3-5. Bra treff. Bra ut, Jostein. Ja, 3-8. Nydelig, Jostein. Bra det. Kjempe. Ja. Bra, Jostein. Bra, det går. Og toeren på helvitt. Ja, helvitt har vært greit. Den helgjent, eller? Ja. Ja. Vil du hit, altså? Det ikke noe kris om du stopper der. Ja, jeg kan prøve å bli bedre enn rød. Hæ? Så prøv å bli bedre enn rød. Men du må ikke legge opp noe dobbelt, da. Er det samme fart, ja? Samme fart. Gjør ingenting å bli kopp, Jostein. Her var mer. Jeg sa 5 ut, men... Du hadde det der i sted. Ja. Ta kant, Ole. Greit. Thank you.
Ja. Det er litt mindre rotasjon på den, så stikker jeg. Ja, han gjør det. Ja, så ligger den stoppeklokken som er ny. Nei, ja, men klikker det nå. Det går for fort. A snažili sa ho posunúť, hej, že trafí ho na priamo, náš bol za tým, neviem, v druhom ende vymenia, je to perfektné, hej, to je tá, keď ho netrafí na priamo, trafí ho z boku, otvorí to, hej, to je tá, akože nič nepokázal to, hej, že keď idete odhazovať, tak aj sa zamyslíte nad tým, hej, akože Radko ukáže, hážem do stredu, hej, chce na stred, ale teraz čo, do stredu je výborne, ale potom je aj tá druhá možnosť, ktorá je tiež, ho
bara köra på med vårt. Det är det vi kan göra. Så ja. Bara rulla på. Superbra, Sissel. Bara rulla på. Ja. Här är vi så binna. Ja, helt klart där vi ska vara. Ja, det är det. Så bara fortsätt med positiva kommunikationen. Ja. Var uppe. Ja. De andra är där för dig. Ja, jag upplever god stötta på isen så det... Tre blank. Tre blank. Tre blank. Ti. Ja. Du sätter 5. Vad ska jag säga? Bra. Bra. Ja. Lass ihn sehen. Lass ihn sehen. Ja. Ich komme mal mehr von hoch für den Kopf. Vi går på insidan. Okej. Okay.
Hele. Hele. Ja, nå treff. Ja, 10-5. Hør opp den. Nille 6. Ja, men. Девять в саде. Где там уже? Где там? 41-6. Ну, мы оффорта. Да. А. Нилле. А, грайт. Bra fart! Litt is. Litt is, da. Ja. Bra det. Det mer sånn. Ta litt mer, da! Ta den som rygg, da, for å snappe av. Ikke sitte og si det når jeg skal sette meg opp. Nei, unnskyld. Det går bra. Tre blank.
Sofíre. Paula. Rale. Kom igjen. Nydelig. Ja, kjempestein. Se vi. Ja. Akkurat når jeg skal sette meg opp, så ser jeg ut. Det er alt for litt is når jeg skal skyve. Og da blir det bare tur. Din fortsatt å køle siden traff. Tre blank. Tre blank. Ja, bra seier med en tole. Tre blank. Ja. Tre blank, Jostein. Tre blank. Helt nydelig. Ja, nydelig. Kjempe. Bra, Jostein. Ja. Jeg husker jeg sånn kort. Det bra, det. Nydelig. Jeg synes det. Девять, шесть. Vi kan dra motsatt, vet du, så ikke vi leker med noe dobbelt. Ja. Det bedre å dra hit. Hvis du får inn på hvitt, så må den jo slå. Der så kan du legge opp noe dobbelt, så får vi fire I trinne. Ja. Så du drar dit. Du har farta. Ja, midt på hvitt. Ja. Ja. Tre blank. Dra hit. Ja. Tre blank.
Tre blank, Jostein. Ja. Kan det være litt lei vinkel der? Er jeg enig I kålen, eller? Ja, La oss inn det. Det skal gjøres da. Det 97. Vakkert. Det lille godt nok det. Å, da skal vi se. Innenfor. Hey.
ešte silnejší. Kølla du mye mer der? Kølla mer da? Ja. Og fin fart da. Koľko? 7-1? 10-1. Ono, jak sa dostane za čiaru, tak drží viacej. Ja mám gott spred. Ešte raz, Dušku. Hej. Čo tak? In high. Vnútra od čiary. Menej, Peťo, menej. Oveľa menej. Ja som mal pomalšie. Lille. Men ikke gå fra den siden her, hvis han blir tynn der, og så går han der. Ja. Lille. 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 Lille.
Paula. Nie, nie. Nie lotte. Godt brenna. Det tror jeg. 9,84. Nesten traf bra, det. Ja, ja, ja. Bra, det. Det har vært min bak, så spørs om han har rullet litt. Han ikke. Hello. Ni blank? Hæ? Ja, ni. Ja. Var litt slekk I sted, men ja, det var litt slekk. Det var litt over, så det gikk bra. Men det passet bra, det. Hille. Hille. Ja. Paula. Hjelp. Nydelig. Bra rull. Ja, det der, denne typen stoffer, det gjelder jo for ingenting. Du må vikke litt da. Ja. Treffe. Ti? Ti. Ti? Tage? Ja. Tage? Tage. Tage. Bra. Ja. Bara läckert. 9,8. Bra Jostein. Nydelig. Ja. 9,8.
10-1. To bolo... No, sir, then, så er det innenfor. Ta full 12. Ta 10, du. Du må ta 10, så er jeg sikker på det. Der. Ja. 3-2. 3 blank. Nydelig! Ja. 3, 3 og 1. Bra, alle sammen! Alle sammen. Veldig bra. Kjører litt. Bra. Bra jobba. Bra, kjempe. Hyggelig tenker her nå. Ja, vi satt det. Veldig bra. Sider. Inn da. Greit at du testet litt styrke på den innlegget også. Horší ako 2 sme nemohli, keby si ho trafil horší ako 2 by nemohli. A keby si hral predný aj tak. Bra ut. 3-1. Herlig. Bra, Susanne. Det er vakkert. Samme fart. Og 3-1 er forrige, samme fart.
cross. No. Time out. Vi kan ikke slå ennå. Nei, vi kan ta garden der. Nei, jeg bare sier ja. Nei, det femte stein. Vent, så må vi dra rundt den. For det vanskelig, for den må dra dit. Men da må han ikke, han må foran, være foran ti da. Vi bør ikke ha noe inne her. Nei, vi kan, like, vi kan sende veggen nå. Dra den ut på deg da. Der. Ned gjennom luka her og så ut dit. Hvis du ikke har noe bak ti. Eller bare lukke igjen hølet. Må dem jobbe. Jo. Får vi en... Det er jo... Det vanskeligste for dem er sånn som det ligger nå. Ja. Den bak en... Den vi stenger det hølet her. Kjempe fra herre siden da, så enten så stopper den her, eller så går den ned dit. Ja. Ja. Det Jens Sten for sent ut i å ta den da. Ja. Så det helt sparer inngangen. Ja, jag tänker dra in en bak våra egna en till. Eventuellt så kommer vi ner och så bara splitta på. Vi letar ha några mer garder. Ja, hellre dra in den så kan vi börja rensa garderna sen. Få en till in i på knappen. Ja. Okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Spelar om det. Ja, men det er ikke noe splittende, det er jo helt lønt. Ja, men med tre blank og toucher den, så blir det jo sånn. Ja, det er greit det. Og så tar vi gardena av det sen, så holder vi rent og undan. Fort og prydeligt, og så har vi bra stener midt ut. Ja, jeg bare ser på linja. Bra da. Det er blank. Det er blank. Nei, det er opptatt av en bakker. Hvis vi hadde begynt negativt og fått som bue, det hadde vært perfekt. Men det har vi ikke trent på. Tre blank! Tre blank! Det har masse poeng. Hva er det? Divič, peč. Slack, ni syv. Nille syv. Ja.
čas bol dobrý. Dobrá otázka. No. Akože, nechce šanca. Bare passe på at vi ikke har for mange røde inni. Ja, det er jo. 3-5. Jeg synes det var mye is, jeg var med. Jeg, greit. Jeg var ute i stand, men ta litt mindre. Det var 11-9 ute når den står her. Ja, men den skal helt over der da. Der. 3-5. 3-5. Andre kom med det. Så. Ja, da. Det er jævlig vitt, altså. På höjden med gula där. Ja, de har ja. Jag prövar då. Vi ligger 2 då. Ja då, prövar där. Här eller? Ja, helt upp. Helt. Ja, och det går över linan. Tre, fem. Eller? Ja, 4 kanskje. 4, ja. 3-8. Okay, ja. Ja. Vi ene kom før vi setter oss opp. Thank you.
Hej, ostaň. Hej, ostaň. Pasu, so. A, brada. Fyre, fyre, jeg gikk helt dit. Ja, det sant. Det blir så. Tenk deg for han lå langt ut, og så bare kom han ned på fyr. Ja. Na kraj kruhovej lovy. Či to je submarina? A nebo idem tam, že sú... Tam je vodič. Tam je vodič. To posuním ale z boku. Tam je vodič. Dovej! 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 Dročka alebo skúšať len tam nejakú habaľu. No? A posunúť henten náš, to je akože do, k zadnému. No aké nám povieš? Ten červený dár, ktorý sme stredili do metra. Tam tá ďal. On má už veľmi stále. To je to. Akože, no to, no potom mám, keď máme dva kamene, tak dvakrát by sme museli tu zájsť do... No relatívne máme celé biele, máme, hej? Lebo oni sú také hryzáky, hej, že... Takže teoreticky je tu miesto na dva. Mne sa to skôr zdá toto ľahšie. Hm? Hej, dve. Lebo máš celé biele, hej? Lebo toto, no, toto keby si strelil, tak aj tak je tento lepší zadný, nie? Hej. Aj keby si ho trafil pekne, hej? Asi. Takže... Čiže má zachádzka? Dva kamene dáš do celého bieleho a máme dva body. Okay. Poďme, hej, úplne. Hej, normálne tak. Dobrá. Vyšlo, dobrá. Dobrá. Han ligger på ensida fyrfot, er det ikke det? Han ligger midt på, han ligger midt på... 8-5. Ja.
pod rytar. Ja. Fem. For å si det sånn, det skal ganske mye til å komme igjennom der. 8-4. Poďme posúvačku zem toho. Rozmýšľam na tým. Ostaneš aj tak horší. Akože zasuniem ho na stred. A zvonku? Poďme do tejto medzery, Peťo. A od tohto sa len odčuchneme, hej? Take out. Keby nebol zlý nápad. Nemáš tam nič iné. Tento nevidíš, že? Nie. Ako keď si ho posuniem, ja ho vidím polovicu. Trošku vidno, vidíš on tam polovicu? Musí padať, Peť. Ne, no, počkaj, štvrtinu vidím z tejto strany. No. Tohto? No. Ako on mi, ja keď ho obídem, on bude dotáčať a on ho zasunie. Nie, to mi príde ľahšie ako... Len to musíš ísť. Ja si myslím, že ho nevidíš. Lebo to idem na stred rýchlo. 12. Ja, stop aus, opposite side tak. Ja, bra. Bra. Bra, bra, gut, krüt. Tack.
nedeľa. Sice dneska je, hej, ale nie je každý. Dnes je nedeľa?